to me is encouraging political engagement because democracy benefits everyone. I care because I want my generation and our future children to have a future to look forward to. I want you to engage because every action matters. Mutual action internationally to stop climate change matters to me because it is an international crisis. I want you to engage because no one is going to do that for you. What matters to me is that people's opinions are taken seriously because it contributes to a diverse society. You should care because the youth will have to deal with repercussions from the decisions made now. We should have a say in what our future will be like. Velkommen alle sammen. For de som ikke har fått det med seg, så er det jo skjedd en del endringer i programmet de siste dagene. Dessverre kunne ikke Grace og Michelle komme allikevel, men vi har fått flotte nye deltakere som skal gjøre denne samtalen veldig interessant. I tillegg vil det foregå på norsk. I dette arrangementet møter unge stemmer Megan Sommerstrand og Fredrik Hauge til en reflektert og interessant samtale om klima og engasjement på området. Vi er glade for å se at så mange av dere har valgt å komme i dag. I dag vil vi møte 14 år gamle Penelope Lea, som er kjent for hennes engasjement rundt klima. Hun er en del av miljøorganisasjonen som heter Miljøagentene, og har også vært med i klimamøter i FN. Hennes engasjement er enestående, og dette har ført til at hun er den yngste vinneren av frivillighetsprisen. Penelope Lea møter Megan Sommerstrand. Hun er eieren av den lokale butikken Unwrapped. De jobber med å redusere behovet for plastikk, med å tilby plastikkfrie tilbuder og produkter, og for sånn at vi kan bruke produkter uten plastikk hver eneste dag. En annen som vil delta i samtalen er Fredrik Hauge, en miljøaktivist og lederen av Bellona, som er en miljøorganisasjon. Sammen skal de ha en samtale ledet av stortingspresidenten Tone Wilhelmsen Trøen, som er politiker for Høyre. Hun er den andre kvinnen i historien til å være stortingspresident. Og nå, gjør deg klare for en tankevekkende, reflekterende og interessant samtale med Penelope Lea, Megan Sommerstrand, Fredrik Hauge og Tone Wilhelmsen Trøen. Kjære Fredrik, Penelope og Megan, dere kan få lov å komme inn. Velkommen alle sammen! Fantastisk panel vi har. Tusen takk for den flotte introduksjonen, Ann-Marlene, Emla og Caroline. Og for den fine, tankevekkende filmen som vi fikk se helt innledningsvis. Jeg er veldig glad for å være her i dag. Det er et oppdrag jeg tar på største alvor. For vi skal diskutere noe av det som er kanskje det største og viktigste tema i våre dager, nemlig klima og miljø. For de av dere her i salen som kanskje ikke kjenner Fredrik så godt, så kan jeg si at han er min generasjons Penelope Lea, eller Greta Thunberg. Han var egentlig nærmest en rockestjerne på 1980- og 1990-tallet. Han var en miljøaktivist som bidro sterkt til å sette miljøsaken på den politiske dagsordenen. Han lenket seg fast i forurensende piper. Han gravde opp giftig avfall som fabrikker hadde gravd ned i tønner i jorda. Og jeg husker, og jeg tror mange andre husker, at han faktisk okkuperte, satte seg ned på miljøvernminister Sissel Lønbecks kontor i 1987, og han ble der i halvannet døgn. Og så stiftet du i 1986 Bellona, som har blitt en tung faglig aktør, som blir lyttet til av myndigheter og andre store aktører, både i Norge og utenlands. Penelope er, som
jentene sa, aktive miljøagentene. Du holdt også tale utenfor Stortinget den dagen i mars, hvor det var 15 000 barn og unge som streika for klima. Og jeg vet at du bruker så mye tid på dette nå, at du gjør ikke noe annet på fritiden enn å jobbe for dette. Det er supert, altså. Og så er det sikkert mange av dere her i salen som kjenner Megan Sommerstrand. Hun eier og driver den lokale butikken Unwrapped. Dette er en dame som handler, som viser at det går an for oss alle å gjøre et bidrag for et bedre miljø ved å ta grep i hverdagen. Men Fredrik og Penelope, jeg vil gjerne starte med dere. For dere er begge aktivister med veldig høyt engasjement for klima- og miljøspørsmål. Men dere representerer jo to ulike generasjoner, og har nok kanskje derfor også litt ulikt utgangspunkt og perspektiver på de spørsmålene. Så Fredrik, kan du si litt om hva som skapte engasjementet ditt den gangen? Hva var det som gjorde at du gikk så 100% inn i dette? Og hvordan du ser på de unges engasjement i dag? Jeg kan jo starte med det siste. Jeg gikk hit og så lurte jeg på, er den her ungdommen noe å satse på, tenkte jeg. Med de resultatene min generasjon har i å oppnå resultater. Her er det viktig at vi fortsetter å tenke som før. Nei. Jeg tror utgangspunktet for mitt engasjement er en enorm glede over naturen. Det var der det startet, og naturungdom den gangen var jo litt sånn kvekk, kvekk, mitt vannhull er vekk, og ut og se på frosk og pippipper og alt det der. Og den kjærligheten til naturen, det at vi må ta vare på den, ekstremt viktig. Så husker jeg veldig godt, det var et oljesøl, det var ekofisk. Da var ikke alt helt som alle sa. Det var liksom, og så hørte jeg om Alta-saken, da var det også sånn, øy, noen protesterer. Så tenkte jeg, sør nå. Så meldte jeg meg inn i Naturungdom. Og det endte jo opp med at vi skulle gjenreise egentlig miljøkampen etter at vi hadde tapt Alta-saken, så vi skulle vinne en sak. Og det var jo bare blant annet det som gjorde at vi okkuperte Sissel Rønbergs kontor. Da vi ble skikkelig sur, jeg stod enda faktisk. Og det var Titania-saken som vi faktisk etter 11 år da vant. Så da, jeg hadde ikke noen liten klimastreik da. Jeg sluttet skolen. Det anbefaler jeg ikke nødvendigvis. Men jeg tror egentlig ikke vi ser så forskjellig på det. Penelope var på mitt kontor, hvor gammel var du da? 10? Ja, sånn da. Ja. Og det er bare helt utrolig å se det engasjementet. Det er altså ikke min generasjon som er noe å satse på. Vi bør bare si unnskyld fordi vi har fucked it up. Og Penelope, du startet vel før du var 10, før du møtte Fredrik Hauge, fordi jeg tror du startet å bli engasjert i dette når du var 8. Hva var det som vekket det engasjementet ditt da? Egentlig så startet det bare fordi jeg elsker å leve. Og jeg elsker fugler, fjell, folk og fred og dyrene. Og jeg skjønte at alt det jeg er glad i, alt er i fare. Og det jeg er glad i, det vil jeg kjempe for. For meg hadde det handlet om hvilket menneske jeg vil være. Og også fra jeg har vært veldig liten, så har det vært viktig for meg at min stemme og mine tanker og mitt liv kan bidra med noe. Samtalen vår i dag skal jo handle om nettopp dette. Det skal handle om viktige spørsmål som hvordan redde jorda vår, og hvordan bedre klima. Penelope og Fredrik, kan dere forklare oss, hva er global oppvarming? Og hva er egentlig klimaendringer? Drivhuseffekten, som nå forårsaker global oppvarming, er faktisk grunnen til at vi kan leve på jorda. Det er et lag med gass som ligger rundt jorda, nesten som en slags teppe, som holder noe av varmen fra sola her på jorda. Problemet er når vi mennesker, som vi har gjort, slipper ut for mye klimagasser. Da kan man si at dette laget og dette teppet blir for tykt og holder for mye varme. Og det fører til overheting av jorda og temperaturstigning. Konsekvensen av det ser ut til å komme mye fortere enn det forskerne sa bare for 5 år siden.
Nå regner man med at Himalaya kanskje vil smelte 70 år før man trodde med et 5-graders scenario. Man regner ikke med en halv meter havstigning som man gjorde i klimapanelet for 5 år siden med et 3-graders scenario. Man begynner å se på at det kanskje 2 meter havstigning i løpet av 80 år. Det noe for de som skal arve hytte i sjøkanten å tenke på. Så dette begynner å komme veldig, veldig nærme oss. Og konsekvensen av dette veldig store. Altså hvis Himalaya smelter, så det 1 milliard mennesker på jorda som blir berørt av ferskvannssituasjonen. Og dette må vi finne løsninger på. Og vi vet ganske godt hva de løsningene Og vi står overfor veldig store forandringer når det gjelder omfordeling av verdier. Hva for teknologier? Det positive at en del av disse teknologiene blir veldig billig. Men vi har ikke alle våpene vi trenger i klimakampen enda. Mm. Og så det masse vippepunkter, tipping points, rundt om på jorda. Og hvis vi ikke klarer å stanse varmingen, temperaturstigningen, før disse tipping pointsene skjer, så vil det være nesten umulig å redde jorda. Ja, det en av de grunnene til at vi jobber veldig mye i Bellona med det vi kaller karbonnegative strategier. Og det ikke som unnskyldning for å fortsette å slippe ut noe, fordi vi kan fjerne etterpå, det veldig viktig. Men det en av de tingene vi nå gjør, og som det at vi med i noe som heter Sahara Forest Project, hvor vi tar inn saltvann i ørkenen og lager ferskvann på en ny måte. Og vi tror det går an å dyrke opp store mengder med ørken på denne måten. Og nå fikk vi faktisk en avtale denne uken her, som gjør at nå kommer vi videre med Carnival Cruise Line, som kjøper alt av grønnsaker vi produserer. Og jo mer de kjøper, jo grønnere blir det i ørkenen. Og så har vi også CO2-fangst og lagring, hvor du faktisk, hvis du har riktig biomasse, så kan vi kanskje suge ut noe av CO2-en. Men det må ikke bli til unnskyldning for å fortsette med det vi holder på med. Men hvem det, Fredrik, som lider mest under klimaendringene i dag? Det de fattige. Det ikke vi. Vi kommer til å ha penger til å forandre på oss. Og det jo det som trist, at jo lenger vi kommer opp mot tipping point og sånn, se nå hvordan vi ligger rette på rassikring, flomsikring, alle disse utgiftene som øker og øker og øker for å tilpasse oss klimaendringene, gjør jo at vi får mindre penger til å ordne opp i klimaendringene. Så dette liksom, nå må vi gire opp, det ikke noe sånn grønt skifte, nå det grønn akselerasjon. Nå må vi bare... Og Megan, du har jo 2 mastergrader. En i sosiologi og en i sivil økonomi. Og så du lærerutdannet, og så hadde du jobbet du i privat næringsliv. Og så gjorde du plutselig noe helt annet. Du startet ditt eget initiativ, du startet din egen butikk, Unwrapped. Det på en måte veldig konkret. Virkelig konkret. Kan du fortelle oss litt om hva som bakgrunnen for at du gjorde nettopp det skiftet? Ja. Nei, det var den dag at jeg funnet ut at egentlig plast skal være her på jorden i evigheten. Og jeg visste ikke det. Jeg tenkte vi kunne bruke den om igjen, eller vi, ja, jeg tror det ikke en stort problem. Så det var den dag. Og så kikket jeg rundt hele huset mitt, og det var bare fullt. Helt fullt av plast overalt. Alt vi kjøpte inn, dobbeltpakket emballasje med plast og alt mulig. Og så tenkte jeg, alt de tingene som vi snakket om når jeg var barn, vi må skru av flise, vi må bruke mindre vann, vi må gjøre alle dette der, vi har ikke kommet veldig langt med det. Og det det samme ting som vi forteller alle de barn i dag. Og det det som jeg begynte å tenke, men hva mer kan vi gjøre? Hva andre ting kan vi gjøre? For det kan ikke være det samme når jeg var liten, 20 år siden. Det må være noe nytt. Og så, vi hadde ikke tilgang til gode alternativer. Og så tenkte jeg, da må jeg komme med de da. Da må vi finne ut, snakke mer om det. Og tenkte, ok, kan gjøre meg del og hjelpe folk å ha tilgang til noe alternativer. Mm. Og hva konkret, hvis jeg kommer til deg da, i Unwrapped? Ja. Hva kan jeg kjøpe der? Ja, du kunne bruke mindre emballasje. For eksempel, for det mulig å handle i løsvekt, handle emballasjefri. Tannkrem uten plast, ikke bare at den kommer ikke med plast innen tannkremen, men at tannkremen har ingen emballasje i det hele tatt.
Så det litt spesielt. Det egentlig ikke krem, det tanntabletter for eksempel. Mat, krydder, alt mulig, såper er mulig å kjøpe uten emballasje. Eller ting som du bruker i hverdagen, som alternativ til plast. Så tannbørster, ja, ting som du bruker om igjen, instead of bruk og kast. Så det er det en andre problem vi har. Vi har en bruk og kast, ja, med alt vi bruker bare en gang og kaster det. Altså vi har liksom alternativet til det. Mm. Det er en god idé, ikke sant? Ja. Penelope, kan du fortelle litt kort om hvordan jobber dere i Miljøagentene med klimaspørsmålet? Åh, vi gjør masse forskjellig arbeid. Det er dårlig gjort å si kort. Ja. Men noe av det som veldig viktig for oss er å gi makt til mennesker og til barn ved å gi dem den kunnskapen om klimakrisen, om fremtiden deres. Og vi lever i et demokrati, heldigvis. Men da har vi som mennesker et ansvar. Ansvar med å legge press på beslutningstagerne. Og gi dem den makten de trenger for å klare dette. Og vi må ta de riktige valgene. Og for å kunne ta de riktige valgene, så må vi ha kunnskap. Miljøagentene er også med på å inspirere andre. Og ved å gjøre det, så bidrar vi også til at man kan ta egne valg. Og så også noe av oppgaven vår, og som jeg synes veldig fint og vakkert, å lytte til barns tanker og meninger og bekymringer når det gjelder klima og miljø. Og videreformidle disse til politikerne, sånn at ikke barn blir glemt. Sånn at ikke fremtiden deres blir glemt. Og sånn at ikke politikerne glemmer at det de gjør nå har en påvirkning på alle oss for en lang tid, og kommer til å ha det. Så vi passer på at barn blir hørt av beslutningstagere og de med makt. Det er veldig viktig for oss, og da lager vi denne rapporten hvert år, som basert på tusenvis av innspill vi får fra barn og unge, som vi videreformidler. Det synes jeg rett og slett var en veldig fin oppsummering på denne første delen av vår samtale. Og nå har jeg gleden av å introdusere Tara Eirin, og hun skal synge den vakre Øs-sang for oss. You said we were to gain. What about killing fields? Is there a time? What about all the things that you said was yours and mine? Did you ever stop to notice all the blood we shed before? Did you ever stop to notice this crying earth is weeping short? Ah, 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 ah. Ooh, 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 ooh. Ah, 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 ah. Ooh, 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 ooh.
Did you ever stop to notice all the children dead from war? Did you ever stop to notice this crying earth is weeping short? Kan det sies eller synges bedre enn det? Hvorfor vi er her? Fredrik, Penelope og Megan, kom inn igjen til denne del 2 av samtalen om hvordan man kan engasjere seg i arbeidet for klima- og miljøspørsmål og i politikken. Penelope, du har sagt i et intervju at når de voksne lar være å handle på vegne av barn, så føles det veldig ensomt. Kan du si litt mer om hva du tenker rundt det? Ja, jeg må bare si at det gjør det, absolutt. Og særlig fordi vi ikke deler samme fremtid. Så når de da lar være å handle, så blir det skikkelig sårt. Men jeg har også lyttet til barn rundt om i hele Norge, og jeg vet at de er skikkelig redde. Og de mister tillit til de voksne og den eldre generasjonen fordi de ikke handler og gjør nok. Og det er veldig farlig. For spesielt i denne klimakrisen så trenger vi tillit på tvers av generasjoner og på tvers av land. Så når den mistes, så kan det være skikkelig farlig. Men så har jeg også etterspurt en nasjonal handlingsplan for bærekraftsmålene veldig lenge. Og jeg har gjort dette fordi jeg tror det er viktig med en plan for å nå et mål, men jeg har også gjort dette fordi jeg tror det kan være med å bygge opp den tilliten igjen, og skape det samholdet som jeg tror vi trenger når vi er i en så skremmende krise som vi nå er. Fredrik, du har jo jobbet mange tiår i miljøkampen, og du har gjort deg mange erfaringer, helt sikkert. Både om, og du, jeg tror du også har utviklet dine metoder, dine strategier og dine aksjonsformer i løpet av disse årene. Slik sett har du gjort deg mange erfaringer om hvordan nå fram. Har du noen råd til Penelope og de andre som er unge i dag og som er skikkelig bekymret fordi de trenger at dette blir hørt, og føler at det ikke høres godt nok? Jeg tror ikke jeg skal gi Penelope så veldig mange råd, for at vi må snakke sammen, så kan du komme og jobbe i stedet for meg, og så kan jeg ta litt mer fri. Men altså, Penelope sier veldig mye, veldig viktig er kunnskap, ikke sant? Tillit til politikere, ærlighet. Og jeg er litt der at, ja, når politikere sier vi ikke skal ha oljeboring i Lofoten, og så skal vi bore på trærne, og så sier havforskerne på Havforskningsinstituttet, dette er akkurat som å bore i Lofoten. Det bidrar ikke til at vi får tillit. Eller når politikerne sier at den siste nordmann som skal jobbe i oljeindustrien er ikke født ennå. Det er å underslå hva denne utfordringen handler om. Og vi må ha både politikere som er ærlige. Veldig mye av denne ungdomsopprøret handler om
fakta. Vi har fakta. Og miljøbevegelsen har gjort en gedigen tabbe i å snakke om våre barnebarn, at dette kan ramme våre barnebarn. Det rammer oss. Og de har så grunn, ungdommene, til å være forbanna. Men det er ikke noe vits i. Så nå, klimastreik, alle voksne kommer og moraliserer og går på skolen og sånn. Mitt poeng er, disse ungdommene, de vet at Nordpolen smelter, de vet at det er krig i Syria, de vet til og med at det er en sammenheng. Så vi trenger ikke å komme til de, men dere skal ikke gjøre sånn, nå var dere på McDonald's under klimastreiken og sånn. Øy, vær så snill. De har ikke noe forklaringsproblem. Det er min generasjon, og jeg skrev innlegg når klimastreiken var, hvor jeg ba om unnskyldning for at ikke vi har oppnådd bedre resultater. Så jeg vet ikke hvor mye jeg skal gi av råd, men utdannelse, finans, vi skal altså flytte 900 milliarder dollar hvert år fra skittende investeringer til fornybare investeringer. De har ikke peiling. De har skjønt at det holder på å skje noe med sol, og det er litt sånn risiko med fornybare. Sånn, så de begynner å spørre. Vi trenger masse ungdommer som utdanner seg til finans. Vi trenger masse folk som utdanner seg til oljegeologer for å få bak denne CO2-ene i bakken igjen. Og vi trenger masse folk som jobber med materialteknologi for å lage solceller. Og nå er jeg litt lei også, fordi det er liksom sånn at i Norge så er det litt sånn at ja, vi har laget en beredskapsgruppe i tilfelle Elon Musk ringer og vil lage batterifabrikk, ikke sant? Det nytter ikke. Og da nytter ikke helt heller at vi bare går og krever 100 000 miljøarbeidsplasser. Og det er en av grunnene til at vi nå har laget selskap for å dyrke tang og tare i havet. Vi er nødt til å se på hva det kan fange av CO2. Nå er vi i gang med å forske på batterier. Nå har vi gått litt sånn fra prat til at vet du hva, nå gidder vi ikke å vente på disse her store bedriftene på at de skal løse det. Og den kunnskapen ungdommen har i dag via internett og så videre, det er ikke de store selskapene, Penelope. Dere kan sitte omtrent hjemme og få tilgang til all informasjon i hele verden og være med på å lage løsningene. Og det er det som gjør meg mest optimistisk alt sammen. Så det er bra da, Penelope, for da slipper du å bruke halvannet døgn på å sitte på et statsrådskontor. Du har andre aksjonsformer. Jo, men når du ser hvor sur hun ble. Og så kan det være verdt det likevel, det er sant. Penelope? Ja, jeg tror også det du sa var veldig viktig. Og jeg tror også for å bygge tillit i denne krisen, så tror jeg det er veldig viktig at vi endrer litt måtene vi snakker med hverandre på. Og at vi slutter å krangle, for vi har ikke tid til det. Og vi fremskynder nødvendig samarbeid og forhindrer unødvendig konflikt. Og så jeg tror at i denne krisen er det veldig viktig at vi ser opp for det som skaper hat og splittelser. For vi har ikke tid til det, vi må stå sammen. Sammen er vi sterke, så jeg tror det er veldig viktig. Men jeg tror også det er viktig at i denne debatten så har det litt blitt sånn at fakta, ting vi vet er riktig, blir debattert som meninger. Og det er skikkelig farlig. Så vi må endre det. For det er lov å ha meninger om hvordan ting skal gjennomføres, det er viktig. Men fakta som vi får fra rapporter kan ikke bli debattert som meninger lenger. Fredrik? I går så var det et oppslag, og jeg ble så glad. Det var lederne. Alle ungdomspartiene, absolutt alle ungdomspartiene, og så var det sjefen i NHO, altså næringslivet, og sjefen hos arbeidere. Og så gikk de sammen inn og krevde at nå må Norge bygge CO2-fangst og lagring. Og vet du hva? Det kommer til å bli dobbelt så dyrt å løse klimaproblemene hvis vi ikke har CO2-fangst og lagring. Og tenk at vi har fått den enigheten. Det er kanskje ett av de områdene hvor vi kan bruke alle, vi er en nasjon, selvgode petrolikere, ikke sant? Og litt gassomane. Så vi kan bruke disse pengene til å gi verden en av de viktigste løsningene. Ja, da, om det du sier krangle, det var godt å se. Og jeg er helt enig, vi må diskutere hvordan vi diskuterer. For vi trenger ikke å krangle om de siste 5% når vi vet de resten er vi enige om. Ja. Og så næringslivet og politikeren, de må jo gjøre de største endringene. Det skal ikke være opp til barna, oss barna. Ikke det hele tatt. Men jeg tror også at gnisten som starter det må komme fra folket. Og det gjør den nå, i aller høyeste grad. Kan ikke du, Fredrik, bare veldig kort forklare CO2-fangst? Nei, fordi at vi har 6000 kilder fra kull, gasskraft og industriproduksjon. Stål, aluminium, alt mulig sånt nå, gjødsel. Som er på over 1 million tonn, så er det over 60% av utslippene i verden. Det går an å ta ut den CO2-en og putte den tilbake igjen der hvor på en måte olje og gassen kommer fra. På en veldig sikker måte. Det koster penger, men det er prisen på klimakampen. Og uten dette
så klarer vi ikke 2-gradersmålet. Det ingen scenarier i FNs klimapanel. Og du snakket med meg alene. Jeg begynte å jobbe med dette i 1992, og det eneste jeg bidro med til godt miljø var at folk lo like mye av meg som når jeg kjøpte første elbilen i 1988. De trodde jeg var tulling. Nå alle enige, og det varmer. Det tok 30 år da, nesten. Men dette helt avgjørende der hvor vi i Norge faktisk kan bli Europas CO2-lager. Og da kan vi for eksempel også skille ut CO2-en fra gassen som igjen etter oljeutvinningen og lage hydrogen rent. Så dette trenger vi for å komme videre. Og så kan vi ikke bare stenge av industrien, for vi kommer til å måtte ha så mange aluminiumsverk for å lage alle de rammene til de solcellene. Vi trenger til å ha så mange silisiumverk til å lage alle de solcellene, så mange stålverk til å lage alle vindmøllene, og så mange gjødselfabrikker for å lage all den bioenergien. Og hvis ikke vi klarer å tenke sånn og industrialisere miljøløsningene, så vil dette gå for sakte. Megan, du fortalte oss jo litt i sted om hva Unwrapped handler om. Det retter seg mot de valgene vi egentlig tar hver eneste dag, og at vi kan gjøre mange bedre valg hvis vi bare har litt høyere bevissthet rundt det vi gjør. Hvilke tanker har du om nettopp det, altså betydningen av at alle disse små, for vi snakker jo i dette spørsmålet så snakker vi om store, viktige ting. Ja. Og så må vi også snakke om de små, helt avgjørende tingene som hver enkelt av oss kan gjøre. Ja, for det det som jeg tenker når dere snakker om hva dere snakker om nå. Så det er vanskelig for oss alle her å tenke, men hva skal jeg gjøre? Dere gjør en kjempejobb, og du snakker om alle ungdom og har engasjement og makt og sånne ting. Men hver eneste dag, hva de små ting vi kan gjøre selv? Og det det som viktig for meg også. Og dere i miljøagentene er flinke og kommer med og lære folk om hva små ting de kan gjøre. Men jeg tenker også, vi snakket litt om emballasje før. Små ting, selvfølgelig er det, og som jeg snakket om før, å ta buss og skru av fliser. Men det er liksom så enkelt som å kjøpe stygge frukt, for eksempel. De som er fine og pent har brukt masse sprøytemiddel. Tenk litt mer om alle de ingredienser som står i alle dine produkter. Det er så mye kunststoff i alt vi har. Det går ned slutten ut i havet, ut i fjord. Og så det er ikke bra. Det er en problem. Det dreper fisk. Det har liksom så mange, hva de sier, knock-off effects. Og det er det som jeg var ikke vant til og visste ikke om. For jeg tenkte, åja, økologiske mat og sånne ting, det er sikkert kanskje litt mer synd for meg. Men det er ikke det. Det er liksom alle de sprøytemiddel og sånn som går ut overalt, og det er det også som et problem. Så det er en knock-off-effekt som vi må tenke litt mer om. Engangsprodukter, det er et problem. Bruk og kast. Fast fashion, og bruke klær. Hvis du tenker hvor mye vann er brukt i bukser, og lage en dunger i bukser, det er helt forferdelig å tenke, og alle din vann sikkert kommer fra tredje verden, hvor de har ikke veldig mye ren vann. Og det er til å lage en par dager i bokser, det er kanskje liksom en måned for å bruke vann for en person, eller noe sånt. Og så når vi tenker litt sånn, kjøp kvalitet, det må vi tenke. Ikke bare kjøp billig, ikke bare tenk, hva er den beste prisen jeg kan få på alt jeg kjøper? Fordi da er det alt blir prest ned. Alle de gode kvalitetene, de skal koste litt mer. Det koster litt mer å ikke bruke din billige stoff og kjemikalier og sånne ting. Så å kjøpe ordentlige ting og kvalitet hver dag. Så det er det som vi tenker. Ta en vannflaske, fyll opp. Ikke kjøp plastflasker og sånne ting. Det gjør vi. Altså det er en ting jeg kom over. Jeg gjorde litt forskning i går og tenkte, ok, hva? Jeg sikkert skal bli spurt om noe av det. Ja, det var jeg veldig interessert, fordi jeg kjøpte noe Brazil nuts. Hva kaller dere det? Parenøtter. Og de kommer fra regnskogen. Og det er bra, fordi de kan bare vokse i regnskogen. Og det betyr at de skal ikke liksom kutte ned regnskogen, fordi de trenger, hvis du kjøper mer sånne ting som kommer fra regnskogen, ikke ting som når de skjer ned regnskogen og skal bygge opp. Men det er en ting som du må tenke litt på. Bare bli litt mer bevisst. Kjøp lokalt, kjøp norsk. Det er det beste vi kan også starte med. Se på baksiden av alle de ting du kjøper. Eller finne ut, spør om det. Fredrik? Du sa at vi pratet for lite om det. Men egentlig så har vi pratet veldig mye om det. Ja. Det vi trenger,
Det er jo de gode eksemplene som deg. Det har vært nok prat. Det er det ene. Det andre er at vi står i en situasjon hvor politikerne veldig ofte vil gjøre det til ditt og mitt moralske personlige ansvar og sette fokus vekk på de systemendringene. Veldig mange mennesker forstår at de må agere annerledes. Og da trenger vi nettopp løsninger. Det er det du presenterer. Så når jeg tar opp disse temaene, så er det fordi at en av de tingene jeg er mest opptatt av, det er at ungdommen skal tro på fremtiden og nå ta en utdannelse som er relevant for å være med på å løse problemet. Og derfor setter jeg så veldig, veldig fokus på det. For fy søren, så mange som har utdannet seg innen for eksempel batterikjemi, hvis vi skal bygge en batterifabrikk i Norge. Og hvis ikke vi bygger en batterifabrikk i Norge, så kommer de der gærningene til å fortsette å investere i olja. Så vi må få ungdommen til å utdanne seg til å lage løsningene. Derfor fokuserer jeg på det. Også, ja, det er viktig. Så det er ikke det at ikke vi er veldig, veldig enige. Jeg synes det er kjempebra, og det er sånn at vi har alle et moralsk ansvar for å gjøre det vi kan. Og så har folk en forskjellig situasjon, forskjellig forutsetning for hva de kan gjøre. Ja. Men ikke la det bli en unnskyldning eller en fokus vekk fra at nå trenger vi å treffe politikerne med fundamentale systemendringer når de tror at den siste nordmann ikke er født som skal jobbe i oljeindustrien, og når oljeplattformene er på vei opp til Trænarevet når de ikke skulle bo i Lofoten. Det er der problemet ligger. Dere har alle tre ulikt utgangspunkt, deler på en måte samme engasjement, men jobber på litt ulike måter. Så jeg tenkte jeg skulle spørre dere alle tre, hvis vi nå reiser litt ut, hvis vi tenker internasjonalt, hva mener dere er det viktigste tiltaket for å stanse klimaendringene, hvis vi tenker internasjonalt? Penelope? Samarbeid, det tror jeg er veldig viktig. Både internasjonalt, men også nasjonalt. På tvers av partier, og på tvers av landegrenser, og på tvers av generasjoner. Jeg tror det er veldig viktig, men vi, de industrielle landene, sånn som Norge, som har tjent mye velferd, mye penger, på industrier som slipper ut klimagasser. Vi må ta de største endringene og gjøre de største endringene, selvfølgelig, og ta det største ansvaret. Nå svarte Penelope noe som var bedre enn det jeg hadde tenkt å svare. Fordi du sa samarbeid. Og så hadde jeg tenkt egentlig å si at det spørsmålet der liker jeg ikke. Fordi vi må ha alt. Ikke sant? Vi må ha massevis av sol. Klarer vi å få til sol og billige batterier, så får vi den største demokratiseringsprosessen i verden. Fordi da trenger ikke folk å være avhengig av disse store kraftselskapene og de multinasjonale konsernene, som er de som sponsorer Trump, for å si det sånn. Så det er grunnen til at jeg jobber så mye med batterier. Det er kanskje en av de største forandringene vi kan få. Vi er helt avhengig av CO2-fangst og lagring. Vind kommer til å bli kjempeviktig. Vi må finne nye måter å produsere biomasse på, både i havet, men også som vi gjør da i ørkenen, uten å bruke opp ferskvannet, for det blir et kjempeproblem. Vi må altså dyrke opp store, store landarealer med saltvann, og det kan vi gjøre nå 10 ganger billigere enn for 10 år siden, på grunn av blant annet reduksjon i solcelleprisen. Men du hadde svaret samarbeid, og derfor så var det en helt unik opplevelse etter å ha vært med på alle klimakonferansene nesten siden 1992, å være til stede i Paris. Og det er da også miljøbevegelsen faktisk kanskje må tørre å rose litt, og ikke bare kritisere. For vi i miljøbevegelsen, vi må være ærlige på at det vi nå krever, det blir det også miljøkonsekvenser av. Vi kommer til å måtte ha kobbergruver, kommer til å måtte akseptere en del vind. Og det må vi også kunne diskutere, for det er ikke svart-hvitt. Vi trenger at vi kan diskutere og være uenige, for det er uenighet som får fram nye løsninger. Og da er det Penelope sier ved siden av liksom, dialog, det er hvordan den dialogen går. Altså. Vi må ville hverandre vel. Jeg tenker kunnskap på alle nivå. Helt fra dere opp til topp. Altså det, du snakker litt om det tidligere, Fredrik, og så du snakker om samarbeid, og det er det. Kunnskap på sosiale medier også. For det er så mye crap som blir spredt rundt, men vi må snakke med hverandre, heie på hverandre på alle nivå og snakke sant og ha god kunnskap. Jeg hadde bare lyst til å si en ting til om det internasjonale perspektivet, fordi jeg er helt overbevist om at vi må få til løsninger som flytter
kapital- og energiintensiv energiproduksjon og materialintensiv energiproduksjon, som oljeplattformen, kjernekraftverk og sånn, fra de rike landene til mer arbeidsintensiv energiproduksjon til de fattige landene, så de kan selge det til oss. Og det en av grunnene til at vi også har et så veldig, veldig stort engasjement for dette Sahara Forest Project. For da kan du bygge enorme solanlegg, og så trenger du ikke å selge strømmen, men de kan lage bioenergi, de kan lage mat, og så videre. Og hvis ikke vi i den rike verden er villige til å finne og være med på den type handel, så kommer vi ikke til å få til dette, for da har de grunn til å være sinna. Da skal du få lov å avslutte, Penelope. Tusen takk. Og det var bare en ny ting, fordi det et spørsmål som jeg møter veldig ofte, og som jeg også så når jeg forberedte meg på dette arrangementet. Hvordan kan vi gjøre de endringene som nå må til i Norge, uten å miste levestandarden vi har i dag? Og jeg må bare si noe om det, for jeg tror at i det spørsmålet så ligger det en tanke om at hvis vi ikke, eller hvis vi ikke reduserer utslippene våre, så vil vi ikke trenge å miste levestandarden vår. Men det feil. Vi vil miste mye av levestandarden vår, selv om vi senker utslippene, og hvis vi ikke gjør det. Men hvis vi ikke klarer å senke utslippene, hvis vi ikke klarer å stoppe klimakrisen, så vil levestandarden vår være mye lavere. Mye lavere, og ikke bare levestandarden, men alt som vi trenger for å leve vil forandres. Alt vil forandres. Og det ikke sånn at vi i Norge kan sikre oss fra det i det hele tatt. Ting vi tar for gitt, vil vi miste. Vi ser på en veldig skremmende fremtid, men jeg tror at hvis vi klarer å senke utslippene våre og hjelpe andre land til å gjøre det samme, så vil vi fortsatt miste noe av levestandarden vår. Men vi vil bevare mer av det sånn som vi har den i dag. Levestandarden vår vil bli høyest hvis vi senker utslippene. Og når det sagt, så tror jeg at hvis vi klarer å løse klimakrisen, ikke bare ved å senke utslippene, men med å stoppe dem helt totalt, så tror jeg ikke at en lavere levestandard vil gjøre livene våre verre. Jeg tror faktisk det en mulighet for oss til å leve bedre og være lykkeligere. For jeg tror virkelig at vi kan gjøre livet bedre for oss selv og for andre hvis vi klarer å leve bærekraftig. Det faktisk noe jeg veldig opptatt av. Det var en god avslutning, Penelope. Denne samtalen her, den kommet i stand ved at noen svært dyktige jenter på Arendal videregående har gjort et grundig forarbeid. Nå skal Ann-Marlene, Emla og Caroline komme inn igjen, og i tillegg til de så det Emelin, Melina, Marie, Trine og Marie som har jobbet med dette prosjektet. Vær så god. Tusen takk for en flott samtale. Nå ble i hvert fall jeg overbevist om å følge ekstra godt med på klimapolitikken før jeg velger hvem jeg vil stemme på. Ja, dette inspirerte meg til å støtte og engasjere meg i miljøorganisasjoner, som for eksempel Miljøagentene. Og etter dette vil jeg gjøre mer enn å snakke om det. Jeg vil blant annet redusere unødvendig avfall. Hva vil dere gjøre?